Deuce. Ja, det som skal skje her i dag på Barbar, det at det er eksamenskonsert for andre klasse musikk, bachelor på HSH. Det er klart at dette her er jo i regi av skolen. Og på skolen nå, det siste halve året, så har vi hatt det som heter for ensemblekunnskap som fag. Og dermed så har vi vært forpliktet faktisk til å sette sammen et ensemble som skal gjøre forskjellige ting. Vi har hatt kurs innen laging av plakat, promotering, alt dette her har vi hatt kurs i. Og så kulminerer det da i denne konserten i dag, som på en måte er en slags, vi skal vise hva vi kan, og samtidig så er det en eksamen på om vi får karakter.